svisker når Sølvguttene og Didrik Solli Tangen i år skal på juleturné med Ole Edvard Antonsen. Vi skal straks snakke med disse to, men først ta en titt på dette. Velkommen til dere to. Vi fikk ikke plass i Sølvguttene her i dag, men veldig hyggelig at dere ville komme. Takk. Først Ole Edvard Antonsen. Dette her har jeg skjønt startet allerede da du så Didrik Solli Tangen i norske Melodi Grand Prix-finalen. Ja, han kom rett gjennom ruta musikalsk, og jeg synes han hadde en fantastisk stemme, så jeg tenkte at han har lyst til å jobbe med en eller annen gang. Og nå har vi muligheten. Nå skal vi jobbe ganske mye sammen i desember. Ja, og dere ble kjent under innspillingen av et reality-program, 71 grader nord, stemmer ikke det? Det stemmer. Ble det mye snakk om musikk da? Ja, vi fikk jo prate en del om musikk både på sånne transportetapper som vi hadde, men også ute i feltet når vi bodde i telt og gikk turer. Så vi hadde veldig lyst til å finne på et eller annet musikalsk sammen. Og jeg tenkte, hvorfor har ikke vi gjort det før? Har dere mye til felles? Ja, egentlig. Ja, selvfølgelig. Vi har mye, både sånn musikalsk sett, da, også på det personlige plan, at vi er liksom opptatt av litt sånn elektronikk og duppedingser og Det satt og snakket om ny TV her før vi kom på, så det handler ikke bare om musikk i deres liv heller. Ja, det er viktig å, når vi nå skal ut på veien, holdt jeg på å si, så er det greit å ha litt annet å snakke om også. Så det skal gå veldig bra, tror jeg. Ja, og så har vi felles humor, og selv om det er ganske stort spenn mellom oss aldersmessig da. Jeg var jo senior i gruppa på 71, og han var jo junior. Ja. Og vi havna i finalen begge to, så selv om han stakk av med titlen. Men for å ta de mer seriøse tingene, for eksempel, dere skal synge sammen med Sølvguttene. Didrik, har du sunget i kor noen gang? Aldri sunget i kor, faktisk. Det er litt sånn det er mange som kanskje synes det er rart, men jeg ble på en måte sangen ble en del av livet mitt ganske sent, da, for å si det sånn. Jeg begynte vel ikke å synge så seriøst før jeg var 16-17 år gammel, så da var liksom den korbiten, som i hvert fall Sølvguttene, da, litt sånn over. Så da var det bare å kjøre på solo. Men hva slags forhold har du til Sølvguttene? Jeg har jo synget med dem i hvert fall en gang, om ikke 2 ganger, så jeg synes jo det er veldig flott å høre på, og det er jo ikke noe som er mer jul enn når du hører de i kjerka. Nei, ikke sant. Hva står på repertoaret på disse konsertene dere skal ha? Det er jo sånn at jula er jo full av tradisjoner, og vi kommer til å gjøre mye av det tradisjonelle julerepertoaret, men så har vi valgt å kalle den førjulsturneen desemberstemninger, og det er mange ting som kan være med oss til å skape den stemningen som desember på en måte har. Så vi kommer til å gjøre mye tradisjonelt, og både innenfor det klassiske, mer sakrale, til litt mer lett og ledig kanskje, og selvfølgelig vil Didrik her synge O helga natt, den må jo være på repertoaret. Men også er det rom for noe som er litt nyere. I og med at det er såpass, vi har med band og sånt, og vi skal bare sette en stemning, egentlig sånn musikalsk stemning. Hvorfor er det sånn at mange av oss forbinder Sølvguttene med julen? Hvor kommer det av? Det er jo, for meg personlig så er det jo sånn at det har aldri blitt ordentlig ro i heimen og jul før på en måte Sølvguttene har synget jula inn klokka 5 på julaften på NRK1. Da på en måte senker roen seg ordentlig, så de har nok mye å gjøre i juletida. Det er sånn tradisjonen på en måte. Ja. Altså, det har blitt en tradisjon som sikkert har vart en stund, både for deg og for meg. Så Nå skal jo Sølvguttene være med på en del av konsertene, og så skal Didrik være med på en del av konsertene. Så det er bare et par steder hvor vi møtes, hvor alle sammen er med på samme konsert. Didrik, du har jo vært innom mange sjangre, for å si det sånn. Føler du at du har slått deg til ro i det klassiske nå? Ja, mer eller mindre. Altså, jeg mener jo selv det at hvis jeg kan få lov til å si at jeg har mest å komme med, da, altså sånn på det personlige plan, utfoldelsesmessig da,
i det klassiske. Det kan jeg si nå. Jeg er jo ferdig på skolen, holdt jeg på å si, Det og gikk ganske bra her. fått brevet mitt, eller de der papirene mine, og det er så flott at det. Så nei, men jeg håper på at jeg kan få lov til å jobbe med det i stor grad, men at jeg også kan få lov til å gjøre andre ting. Da. Jeg synes det er veldig gøy å eksperimentere litt, og det er jo også en ting vi har til felles, det er at vi har liksom den klassiske bakgrunnen, men vi liker å leke oss litt utenom også, men det er der vi hører hjemme. Ja, ikke sant. Hva er ambisjonene fremover nå? Nei, det er å få synge mest mulig. Så Julesanger, selvfølgelig. Julesanger, ja. Få fulle kjerker. Dette med at vi går og ser på hører på klassiske konserter i julen, og kanskje spesielt Sølvguttene, men også mye annet. Tror du det er med på å øke interessen for klassisk musikk, eller er det sånn at vi skrur på pop og rock når januar kommer igjen? Ja, det er litt sånn rart spørsmål, egentlig. Men for min del så tenker jeg at jeg har veldig lyst da, til å være en del av det som kan være med på å bevisstgjøre kanskje den yngre generasjonen da, på det at det er så veldig mye flott klassisk musikk. Og i og med at jeg da har fått et litt sånt, hva skal jeg si, crossover-stempel, at jeg kan på en måte bringe nye mennesker inn til den klassiske musikken. Da. Det håper jeg på. Dere får ha lykke til på juleturné begge to. Takk for at dere kom til Morgennytt. Takk skal du ha. Tusen takk.